Takk, president. Fra Høyres side er vi opptatt av at de regionale utviklingsmidlene som fylkeskommunene får, brukes slik at de i størst mulig grad bidrar til arbeidsplass og verdiskaping rundt omkring i Norge. SV har da, i et av de forslagene som Andersen nettopp tok opp, foreslått at ordningen med omstillingsdyktige regioner skal avgrenses slik at fylkeskommunene ikke kan bruke slike penger på olje- og gassrelatert utvikling. Det er jo ikke seg selv en overstyring av fylkeskommunene, men det vitner jo også om en mangelfull forståelse av hvordan næringslivet fungerer. Det er jo faktisk sånn at veldig mye av den teknologien som brukes, og som olje- og gassrelaterte næringer har, brukes til å skape nye arbeidsplasser, nye næringer, og den brukes også sågar til å utvikle teknologi for å få redusert utslippene. Jeg ser at SV i dag inviterer Arbeiderpartiet til regjeringssamarbeid. Det blir neppe noen allianse for verdiskaping hvis SV sin politikk skal få gjennomslag. Spørsmålet mitt til SV er rett og slett om, er dette forslaget egentlig helt veloverveid? Andersen. President, ja, det er det. Den største utfordringen vi står overfor er klimautfordringen. Da er vi nødt til å lene oss mindre på olje og gass fremover, sponse det mindre, for i dag sponser staten olje- og gassnæringen med store summer hvert eneste år, binder oss mer og mer til det. Det som vi ønsker er at det regionene skal få støtte til, og som vi bevilger vesentlig mer til enn det regjeringen gjør, både på dette budsjettet og på næringsbudsjettet, er å satse på næringer som er grønne og fornybare i hele landet. Det er faktisk helt nødvendig. Så når det gjelder å nå klimamålene, og også ikke bli en sinke på dette, sånn at de arbeidsplassene kommer i utlandet og ikke i Norge, sånn som regjeringen ser ut til å ønske, så trengs det overstyring. Det trengs styring fra statens side, både for å nå miljømålene og for å sikre at de grønne arbeidsplassene kommer i Norge.